Riktig god onsdags morgen alle sammen, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Lorentzen, sammen med aksjekommentator Carl Almones fra Smestadammen her i Oslo på denne 15. november, der det er en haug av nyheter å ta unna. Vi får vite hvem som søker om prekvalifisering til å delta i Norsk Havvind senere i dag, og det er bare to dager siden Ørsted takket for seg. Vattenfall, Hydro, Magnora og flere andre er allerede ute. Den norske regjeringen vil foreslå å bruke 12,5 milliarder kroner på nytt luftvern, både for å investere i nytt utstyr og erstatte eksisterende som er donert til Ukraina. Det betyr at det dripper store ordrer på Kongsberg og deres partnere i årene fremover. Dette er ifølge Jonas Gahr Støre den største enkeltinvesteringen i luftvern her i landet på 30 år. Ellers så skal Xi Jinping møte president Joe Biden i San Francisco i dag. Vi får kvartalstall fra selskaper som Lerøy, Austevoll, Rex Silicon, Nycode, Salmon Evolution, Norbit, Quantafuel og ikke minst Zaptec, som vi skal snakke med straks. De fortsetter å vokse kraftig, men hvordan påvirkes de av det litt labre bilsalget om dagen? Hovedindeksen i dag ventet opp 0,1 fra start av DNB, flatt av Nordnet. Vi så en oppgang på 0,7 i går. Vi skal komme tilbake til det med Carl Johan straks, men vi så jo da en kraftig oppgang utover ettermiddagen, og vi så faktisk 1300 poeng helt inn mot målstreken, et tall vi ikke har sett på hovedindeksen siden 18. oktober. BVLPG falt 4% etter sine, Grieg Seafood ned 2,7, Nordic Semi tikket oppover sammen med Autostore, og også Tomra i går. Tomra steg da på en kontrakt i Quebec, hvor de skal levere de neste 3-4 årene en 1400 maskiner omtrent. Nordsjøoljen tikket også oppover i går, og ligger på ikke på 83, men vi begynner i hvert fall å nærme oss 83 dollar fatet. Vi får nesten takke amerikanerne, for det var på Wall Street. Det virkelig tok unna etter inflasjonstallene i går. Dow Jones sendte opp 1,4. S&P hadde sin beste dag siden april, endte opp 1,9. Nasdaq opp 2,4%. Og vi har sett at den gode stemningen har smittet over til de asiatiske indeksene i morgentimene. Norbit fikk et brutto driftsresultat på 68 millioner kroner. Fortsetter opp fra 47 på samme tid i fjor. Veidekke melder om en ny kontrakt for en avløpstunnel i Stockholm til nesten en milliard svenske kroner. Og Rex Silicon fikk altså et negativt resultat på minus 18 millioner dollar i tredje kvartal mot minus 1 i fjor. De venter nå den første silisiumproduksjonen på det gjenåpnet anlegget Moses Lake nå i november, og at de første skipningene skal være klart i et krevende marked, som de også påpeker da, i første kvartal 2024. Det er kapitalmarkedsdag i Rana Gruber i dag. Aksjen var opp nesten 5% i går. De øker jo utbytte som de annonserte fra 2 kroner til 3,23. DMU Markets, som har en kjøpsanbefaling på 75 kroner, påpeker at de er mest spent på hva Rana sier om jerninnholdet i malmen deres, og at den gjerne bør opp til da 65% hvis man skal få den gode premien på jernmalmen. God morgen, Karl Johan. Skal vi begynne med litt sjømat, for vi må nesten ta unna Lerøy og Austevoll før vi tar inn dagens gjest. Hvordan ser det ut hos Lerøy, som en av de siste på sjømatlisten som rapporterer tall? Det er skuffende resultat der, og det er 631 millioner i operasjonelt driftsresultat mot forventet 749, da. 118 millioner i avvik, men hele avviket ligger på Lerøy Sjøtroll, 200 millioner i effekt på lavere vekt, lavere pris og høyere kostnad. Så det er sånn omvendt kinderegg, da. Tre ting du ikke vil ha samtidig. Ja, kutte guidingen ja. Også. Altså for i år, da. Ja. Volumen er fra 181.500 til 169.500 tonn. Det er også, det er heller ikke bra, da. Men det er aksjen skal ned, da. Og så har du Austevoll, da, og der er jo det voldsomt store utslag på resultatene, da, fordi at fiske da, etter ansjoveta hadde blitt kansellert den sesongen i år, da. Så da får du 1 milliard i avvik på driftsresultatet, da, og det forklarer jo da hvorfor Austevoll har handlet så billig i forhold til Lerøy, da, de siste dagene, helt ned på 5 kroner aksjen, liksom, og restverdien av Austevoll, da. Men dette har man har jo visst at dette fisket har blitt kansellert. Det er jo ikke nytt for de som følger med, da. Så det var interessant. Øystein Strauss Betalen, som vi skriver om på FA1, har solgt seg kraftig ned i Lerøy nå, bare helt innspurten før tallene kom. Ja, men det kan man jo gjøre hver gang, og stort sett for rett for det Lerøy. Det er jo ikke ofte de overrasker på positiv side. Det er jo stort sett, det er så mange bevegelige deler som kan gå galt, og de har også hvitfisk, som er veldig komplisert, og de gjør jo alt de kan for å øke salget av sei, som alle som selger sei sier det er like godt som torsk. Og det er jo ikke galt hvis du bare har en god kokk som kan lage det, men de fleste er jo ikke gode kokker. Nei.
Men vi liker å tro at vi er gode kokker, ja. I hvert fall. Ja, så han har kanskje sett mer på historikken enn kjent på magfølelsen om hva som skulle komme, da. Jeg vet ikke hvorfor, men det er ofte vært problematisk. Men de holder på med så mange ting. Det er så mange bevegelige deler. Du har value-added processing, ikke sant? Og driver og trykker varer ut og driver med markedsføring og skal inn i ulike markeder. Og så prøver jo det å øke salget av seg da, i alle kanaler, ikke sant? Så det er viktig. Jeg ser begge to starter ned rundt 5% fra start i dag. Skal vi veldig kort innom REC. Er det noe å merke seg der? Du har jo vært kritisk til dette selskapet og deres tilværelse på Oslo Børs før. Nå ser det jo ut som de... Nå ligger det vake rundt null. Ser jeg får til oppstarten som de har skissert da, nå før jul? Ja, det er jo det positive da. Men det er jo synd på de da. Fordi at nå er jo prisen akkurat så dårlig som man kunne forutse at det ble. Ikke sant? Det er EBITDA på minus 18. Det er mer enn 50% negativ EBITDA-margin. De gode nyhetene her er jo at de har fått veldig gunstig finansiering av, fra Sydkorea, da, fra sydkoreanske banker, med garantier fra morselskapet. Og det er jo nivået som er nede på investment grade da, for et startup. Så det er jo veldig gunstig for selskapet, ellers har du ikke overlevd. Men det er klart det er overkapasitet på alt som er av solutstyr. Så, og det ser ut til å fortsette. Så jeg vet ikke hvorfor de skal starte fabrikken en gang, og hvorfor de skal gjøre det når prisen er helt på rock bottom. Det er jo, man må jo... Det er jo ikke bunnløst det sluket for han var heller, så og REC Silicon skal jo ha minimumspriser, det kan jo ikke betale hvis at det er spotprisen er helt i kjelleren. Vi får følge med og ta på det. For deres del håper at det snur snart da. Ja. Ja. Vi må få ta inn dagens gjest straks, fordi Aksjens Uptake er opp nesten 10% fra start. Jeg tenkte bare å nevne to makronyheter som er verdt å få med seg. Hans overskudd her i landet endte på nesten 87 milliarder kroner i oktober. Det er det høyeste siden januar. Og så har vi fått også de britiske inflasjonstallene nå på morgenkvisten etter de ganske positive svenske og amerikanske i går. Den britiske inflasjonen falt i oktober fra 6,7 til 4,6. Det er 0,2 bedre enn det som var ventet, og inflasjonen i Storbritannia er nå på sitt laveste nivå siden oktober 2021. Kjerneinflasjonen den falt fra 6,1 til 5,7%. Vi er straks tilbake med sjefen i Zaptec rett etter dette. Hvordan du tjener penger, det er egentlig mitt hode, er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da vi mener at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk altså. Ja. Du har bare lyst å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Og litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også da? Ikke sant? Dagens gjest leverer noe som stadig flere tar i bruk, ikke bare her hjemme, men også nedover i Europa og ute i den store verden, enten hjemme eller kanskje også på jobb. Og det er et produkt som er i kraftig vekst. I forrige kvartal så var veksten inntektene på hele 134%. Nå i tredje kvartal så var den fortsatt på respektable 86, og man har også passert den symbolske grensen med en omsetning hittil i år på over 1 milliard kroner. Kurt Østrem, finansdirektør, også fungerende sjef i Zaptec. God morgen og velkommen. God morgen. Skal vi kanskje begynne med det da? Dere peker jo selv på at altså, markedet for ladbare biler, salget i tredje kvartal, ned 11% i Norge, men faktisk opp 36% i EU. Er det Europa som redder salget av elbillader om dagen, eller? Ja, for Zaptec en del så er det nok ikke det, fordi at vi er fortsatt størst i våre kjernemarkeder, som er Norden, og inklusiv Schweiz og en del i Benelux. Slik at vi er ikke så påvirket av den uptaken som har kommet i Tyskland og sentraleuropa ennå. Men det er absolutt det som er fremtidens omsetning for Zaptec. Du, dere skriver at dere tror salgsbremsen i bilmarkedet er midlertidig. Har dere noe idé eller estimat på når dere tror bilsalget snur? Ja, det kommer jo an på den makroøkonomiske situasjonen selvsagt, men Bloomberg og andre analytikere sier jo at vi vil se en opptak i løpet av 2024, og at i 2025 så vil det bli et oppsving i markedet igjen. Og det må det jo, fordi at Europa skal jo bli fossilfritt innen 2035, så de har dårlig tid. Vi hører litt, fordi at dere skriver at dere forbereder dere på en masseadopsjon av elbiler fra 2025 i EU. Dere har jo, dere og bilprodusenter og andre har jo kunnet studere hvordan det utspiller seg via da case study Norge, hvor vi jo har et kjempehøyt salg allerede.
Si litt om hvordan det vil påvirke dere fremover, da, for dere hentet jo 300 millioner kroner tidligere her I år, og det ser ut I hvert fall at, som dere så langt I år, bygger opp veldig mye lagerbeholdning, og også at fordringen ut mot kunder har økt veldig, som jo presser kontantstrømmen. Blir dette en veldig krevende vekstfase nå, hvis det kommer, hvis salget skal øke så mye, og produksjonen må opp så mye, og kapasiteten må øke så mye? Nei, det blir jo selvsagt krevende, men vi har jo rigget oss for denne veksten, slik at vi har stor fleksibilitet I produksjonen med to produsenter, slik at vi kan skalere opp og ned på en mye bedre måte enn vi kunne tidligere. Komponentsituasjonen og ledetiden på produksjon har også blitt betydelig kortere I forhold til den situasjonen som var etter pandemien. Og så har vi sikret oss finansiering gjennom bank for å ta høyde for den endringen, eventuelt økningen I arbeidskapital som vi ser litt kortsiktig. Ja, så det ikke sånn at dere ser et emisjonsbehov for å kunne håndtere den veldige oppskaleringen da? Nei, absolutt ikke. Det ikke planen vår. De salgsestimatene som analytikerne har for neste år på 28% salgsvekst. Det rimelig anslag? Det noenlunde der dere guider det for? Ja, vi guider ikke på omsetning, men det klart vi ute I markedet aktivt på alle våre distributører og lodde stemningen og får forecast på hva de tror skjer om markedsutvikling I 2024 og legger budsjetter og planer ut fra det. Så det kan godt hende at det vil ligge på det nivået der, men akkurat nå så jo elbilsalget meget flatt I Norden spesielt, slik at vi planlegger også for lavere salg dersom det skulle inntreffe. Det veldig mange har jo fulgt med på konkurrenten deres Easy og de tekniske problemene de har hatt, som jo dere har styrt godt unna, men likevel, hvordan, slik dere vurderer det nå da, hvordan påvirker det dere og bransjen som helhet? Har det vært noe økt skepsis hos kundene eller noen andre ting som har påvirket dere? Nei, vi ser ikke det. Altså, vi har jo som sagt bestått disse testene, slik at vi har jo opplevd en positiv effekt I den konkurransevridningen som har vært spesielt I Norden. Så vi har ikke møtt noe skeptisk på det området. Så, og per I dag så har vi ikke noen påvirkning. Altså det påvirker ikke markedet for vår del, dette med Easy I dag. Men I våres så fikk vi jo en positiv boost av at de gikk ut av markedet. Det viktig å være størst I et land for å tjene penger på dette her? Eller hvordan markedet sammensatt? Det markedsandeler? Hvilke konkurrenter har dere som dere møter I markedet? Ja, der jo, I dag så det jo en cirka en hundretals aktører I det europeiske markedet. Slik at det ikke nødvendigvis viktig å være størst, men vi ser at mer og mer av distribusjonen går via de store nasjonale og internasjonale distributørene. Og de velger ofte leverandører som har stor kapasitet og har stor markedsandel. Så slik sett så det viktig å være stor, ja. Ja, for jeg så vel at dere signerte I andre kvartal med en ny distributør I Spania, satser også I Italia. Har dere liksom, kommer dere inn I de riktige kanalene da, for å nettopp få de volymene du snakker om? Ja, vi gjør det. Nå lanserer vi vårt produkt på nyåret I Frankrike. Der det jo spesielle produkt, egen produkt. Og der har vi nå fått avtale med mange av de største distributørene I Frankrike. Nå mistet jeg lyden på Kurt I Stavanger. Hører du oss, Kurt? Ja. Der fikk vi den tilbake. Kan du gjenta svaret ditt der? Ja, jeg sier det at det, vi ser jo at et marked som Frankrike, der har vi nå lanserer med vårt nye produkt for Frankrike, og vi har avtale med mange av de største distributørene nasjonalt I Frankrike. Så vi får gehør og Zaptec har et godt navn I Europa, så når bare vi får produkter som compliance I det enkelte markedet, så blir det vel tatt imot. For å forstå liksom, hvordan markedet utvikler seg for dere, da. En ting jo på en måte generelle driven mot elbiler som du snakker om, men vi hørte jo fra Otovo tidligere I høst som snakket om den nye ordningen tyske myndigheter plutselig innførte, hvor du pakker sammen, hvis du har solcellebatterier og elbillader hjemme, så får du en ekstra støtte fra tyske myndigheter som husholdning. Det mange sånne ting som trigger salg hos dere, eller det den underliggende elbilsalget som den viktigste driveren?
Altså det er det underliggende elbilsalget, men det er klart disse insentivordningene har stor betydning, og det har historien vist, spesielt i Tyskland, der det var enorme insentiver i 2020-2022, der de faktisk fikk en overproduksjon og fikk for mye lader ut i markedet. Denne nye ordningen i Tyskland, jeg var i Tyskland i forrige uke og ble orientert direkte fra det tyske markedet på denne. De var litt sånn laber til den i Tyskland, fordi at den krever jo investeringer for 300 000 i en privat husholdning før du utløser denne støtten. Så de trodde ikke den ville gjøre så stor forskjell på salg av elbilladere. Men det gjenstår å se. Det kommer jo veldig mange kinesiske elbiler inn til Europa. Hvordan hekter dere på Zaptec til salg av ladere til de som kjøper kinesiske elbiler i Europa? Ja. Vi har per i dag ingen avtaler med de kinesiske fabrikantene eller importørene. Vi har avtaler med blant annet koreanske, Kia og med flere. Men det er jo en standard på laderne, slik at de som kjøper disse bilene bruker jo våre ladere eller andre sine ladere, for alle passer til alle. Men vi har ikke direkte kontrakter med fabrikantene, det har vi ikke. Ja, men skjer ikke salget automatisk? Når folk kjøper bilen, så kjøper de ladere. Er ikke det da salget skjer? Det skulle en tro, men det er ikke slik i praksis. De fleste kjøper laderen fra elektrikeren. Så dermed er det viktig å overbevise elektrikeren og distributøren om hvilken lader som er den beste løsningen. For det er de som anbefaler for sluttkunden hvilken lader en bør ha. Til slutt, merker dere noe forskjell på, for vi har jo sett en del av de store internasjonale bilkonsernene vri litt ned elbilsatsingen og opp hybridsatsingen, rett og slett som en respons på salget, men spiller det noen rolle for dere om folk kjøper seg en plug-in hybrid eller en elbil egentlig? Nei, ikke i dagens marked med dagens hybrider. Før så var det en forskjell, for da folk gadde ikke å lade hybriden, for det var så lav rekkevidde. Men nå er rekkevidden så bra på nye hybrider at de må ha en lader uansett. Så det har ikke stor betydning for oss i dag. Men hvis jeg er i Frankrike, så går jeg til min lokale elektriker som har blitt anbefalt av bilforhandleren. Hva er det dere differensierer produktet? Hva er det som gjør at dere får den kunden til å velge dere kontra andre elbilladere? Det som er viktig å si, det er at spesielt i Europa, så er det jo ikke infrastruktur til å ta unna denne enorme veksten som skal skje frem til 2035. Dermed må en ha ladere som er med å ivareta griden eller strømnettet. Og det har disse smarte laderne som Zaptec produserer og har utviklet, som lader når strømmen er billigst, og som da hensyn tar annen last på nettet og kan skru ned effekten når du bruker annen last i bygningen. Og dette gjelder både privathjemmet, og det gjelder på systemlading på større anlegg. Så dette vil være helt sentralt, fordi at det som skjer, det er at en må bygge ut de lokale trafoene for å ta unna økt forbruk, og det er veldig kostbart. Så derfor så bør en velge løsninger slik som Zaptec har. Hvor stor andel av produsentene er det som har sånne løsninger som dere har, og hvor stor andel som ikke har det? Jeg har ikke prosentvis, men det er mange som har smarte løsninger som har det vi kaller en lastbalansering, som kan lese forbruk i bygningen. Det som Zaptec er unik på, og som vi har patentert i hele Europa, Asia, og nå har også søkt i USA, det er at vi kan utnytte fasene. Så det er litt sånn komplisert, men for å si det enkelt, under gitte forutsetninger, så kan vi lade tre ganger så mange biler på det samme tilgjengelig strømmen som konkurrentene. Og det er en kjempesterk fordel for Zaptec når det gjelder systemlading, enten det er i leilighetsbygget, arbeidsplassen eller offentlig lading. Og forhåpentligvis hjelper dere også disse strømselskapene med å sove litt bedre om natten da, Kurt Østrem, fungerende konsernsjef og også finansdirektør i Zaptec. Tusen takk for at du var med oss, og får jeg si lykke til med salget videre. Vi er tilbake med Karl Johan for å snakke mer om hva som rører seg ute i markedet rett etter dette. Hør på Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidszonen.no. Og ja, du gjettet riktig, dette er en podcast om klokker. Vi står her med en av de nyere nå. Hvis man har fulgt utviklingen fra de første Astron-klokkene. Og så har du en sånn starburst-aktig skive.
Men ikke bare om klokkene, vi skal snakke liksom om tingene som skjer rundt, folkene. Men jeg ønsket meg klokke i konfirmasjonsgave. Mm. Alle kompisene fikk det, jeg fikk det ikke. Jeg fikk gullmansjettknapper. Jeg er dritsur på foreldrene mine. Nyhetene, historiene, merkene, hva som er interessant i klokkeverden, rett og slett. Velkommen tilbake. Du, Karl-Johan, vi må snakke litt om den voldsomme børsoppturen vi fikk i går. Tiåringen i USA falt fra 4,64 omtrent til 4,44. Det er laveste vi har sett siden september. Dollaren svekket seg. Og så er UBS ute og tror at USA skal inn i resesjon neste år, og at Fed vil kutte 2,75 prosentpoeng i rentene, mye mer enn det andre forventer. Og det er ikke så mange dager siden Jerome var ute og nesten hintet om at han kanskje måtte øke renten litt mer. Signaler her, men jeg tror ikke han har lyst til å øke renten noe mer. Jeg tror han har lyst til å bare skremme folk. Job owning da. Men glemte folk dette her i går? Nei, det har ikke med det å gjøre, men det, jeg tror statistikerne, altså nå har vi kommet til den situasjonen at nå vet vi at de lyver til oss. Altså det er Winston Churchill, altså, the truth is so precious, it needs a bodyguard of lies to protect it. Hva er det du tenker på kopierapporten? Ja, kopierapporten i går, altså den var jo helt, det var jo merkelige greier. Altså det så ut å komme inn 0,1% over, og så ble det 0,1% under, fordi de bestemte seg for å justere hvordan man måler helseforsikringer i USA. Den komponenten falt vel, var det 32-34% år over år i fjor? 38%, og det har jo den selvsagt ikke gjort, for dette er jo... Det er få som tror at helseforsikringen har falt så mye pris. Nei, det har ikke gjort det i det hele tatt, vet du. Men det, man har bestemt seg for å måle på en annen måte. Der har kommet en ny type helseforsikring etter Oscar, som kanskje går inn i private marked. Men i realiteten er jo, dette får du gjennom jobben din. Jeg husker når jeg begynte, så var det $10,000 per familie per år. Da. Og da er du godt dekket. Nå er det kanskje $20,000 da, på en sånn bulkprodukt. Da. Så CNBC skrev at hvis du er individuell og skal kjøpe en skikkelig helseforsikring, så er det $24,000 per år, og det hadde økt med 7% i år. Da. Så dette her er made up numbers. Men det likevel da, så er det kunstig intelligens, det er posisjonering, og du får akkurat den effekten du ønsker. Og USA ønsker å ha en veldig... USA ønsker positiv stemning imot Thanksgiving. Da samles hele familien, da skal onkel og tante forklare deg hvordan kunstig intelligens fungerer, og det er veldig hyggelige diskusjoner. Og de vil ha fred, og de vil at folk skal bruke pengene sine, ikke stoppe å forbruke, ikke skape noen panikk, for de vet jo at de har et stort finansieringsbehov. Og vi er jo i en fase hvor vi har jo sett at det er... Alle IPO-ene som har gjort i aksjemarkedet har jo stoppet opp, og pengene går jo til pengemarkedsfond som kjøper noen utelukkende statspapirer. Her skal det hente seg mye penger, og dette gjør det billigere å finansiere seg. Da. 20 basispunkt ned på 10-årsrenten, og gjør det billigere å finansiere seg. Men for å få hull på inflasjonen, da, så må vi ha noe mer... Må skape en nedgangskonjunktur, for ellers så får du ikke ned prisene, for lønnsdannelsen er ferd med å sette seg fast. I går så var det nesten slåsskamp i kongressen, det var en fagforeningsleder som kranglet med en kongressmann, og de må gå og se på de klippene. Altså. Det klippet er ganske fascinerende. Ja. Ja. På YouTube. Jeg husker ikke hvor han var fra han senatoren igjen, men Bernie Sanders måtte be han sette seg ned. Senatorer, altså, ja, ja. De er jo de raffinerte folk. You are US senators, da Bernie Sanders, så liksom sit down, liksom. Da kvikna den eldre herremannen til som leder av komiteen. Ja. Fascinerende greie. Ja. Biffy guys som slåss. Ja, det var biffy guys som slåss. Men vi så jo bruktbilprisene trakk ned, hotellovernatting trakk ned, flybilletter trakk ned. Det er vel tegn på at kanskje denne opplevelsesøkonomien som alle har gått og håpet skal holde liv i ting, i hvert fall hvis man jobber i reiseliv og fly, kanskje begynner å kjøle seg litt ned? Jo, det er riktig. Og så har du også en nedgang i sånn som heating oil. Da. Så nå driver jo folk og leter etter årsaken. Hvorfor er det liksom, hvorfor faller ikke inflasjonen i Norge? Hvorfor faller den i andre allmennmarkeder? Og det er jo fordi at de fleste av våre priser er jo regulerte. Ikke sant? Det er jo høye avgifter på bensin, det er høye avgifter på mat. Vi er på vår egen planet på de viktigste varene, og det er jo en av grunnene til at prisen ikke kommer ned. Da. Så det er... Men dette her, jeg skrev en kommentar, la det svinge, og vi har jo sett det nå at både oljeprisen og obligasjonsrentene svinger
alt for mye i forhold til hva de burde ha gjort. Da. Og spesielt det at oljeprisen har svingt, det har vi sett i lange bølger, men det har stort sett vært trender som har gått lenge, men nå store bevegelser innenfor et år, og også obligasjonsrentene som går opp til 5% og ned til 4,4%. Dette er jordskjelvstørrelse på bevegelsen. Altså, ja, Microsoft, Meta, Amazon, Hilton, Lululemon, Walmart, ja. ServiceNow, alle er på det høyeste de har vært på et år. Ja. Om de på steg 5% i går etter tall fra Eir, for øvrig 7% til, men altså, det er jo topper i mange av disse store, store Silicon Valley-selskapene som da skjer samtidig, da. Ja, men det er liksom be careful what you wish for. Jeg fikk et veldig nyttig tall i går eller dagen før, og så var det var salgsveksten på, jeg tror det var Russell 2000 eller Russell 3000-indeksen, i tredje kvartal, bare på 1%, og inflasjon mye høyere, og salgsveksten var bare 1%. Reelt sett så er inntektene ned. Reelt sett er inntektene ned, og det viser jo at det er en svakhet der ute. Og det er børsnoterte selskaper. Hva da med de selskapene som ikke er på børs? Så det er, vi seiler liksom inn mot det øyeblikket hvor at rentene ødelegger noe, for hver eneste dag er det som skal refinansieres. Og du ser jo de tragiske historiene om bygg som ikke, der du ikke får refinansiert. Folk som har pusset opp bygg gjennom hele livet, og liksom i Chicago der, at liksom, som skulle koste 170 millioner dollar blir solgt for 35 millioner dollar for de får ikke det finne. Det er bare liksom bare forskjønne disse byggene da. Og så du har en enorm rekalibrering som skal skje i hele økonomien, og så dette går ikke over seg selv, og det beste måten å resette en økonomi på, det er å få en nedgangskonjunktur. Det renser systemet, for da får du inflasjonen ned, rentene ned, resultatene ned og aksjekursene ned. Og også, det er jo også noe IBM har jo vært en pioner på pensjoner da. Nå her om dagen så sa de at okay, pensjonene her etter, det er at dere setter pengene inn hos oss, og så får dere 2% påslag på risikofri rente, og det er hele pensjonen dere får. Nå skal ikke, vi er ikke ute i markedet, vi stoler ikke på aksjemarkedet, vi stoler ikke på obligasjonsmarkedet, vi stoler ikke på private equity, og dermed så funder du også IBM, ja. Som er et selskap som har drevet og kjøpt tilbake halvparten av aksjene sine siste. Så, og dette kan bli en trend, det er altså en stor mistillit da, mot verdiene i private equity, og da gjelder jo det å komme seg ut da. Mens man kan. Og det er jo sikkert ikke så lett da. Det er jo, alle som satt i eiendomshånden da finanskrisen traff, kjenner til den likviditetseffekten. Det er ikke så lett å selge når ting har begynt å falle. Nei da, men de, alle private equity, sier at våre fond er jo gode, vi er helt vanlige folk, og det er ingen problemer her, ikke sant? Det er Move along. Men du, Adil Shah i Delphi hadde jo en interessant kommentar i går, da kalte det et crap rally. Han pekte på at aksjer som har vært svake har gjort et kraftig comeback nå. Eiendomsaksjer blant vinnerne i Norden i går, Balder og SBB opp tosiffret, begge to, Autosort som jeg nevnte, opp 17, Nell og Entra steg masse. Han hintet vel om at det kanskje var en short squeeze på gang i Viaplay, Oddem, Nell og Crayon, de steg alle masse. Mange av disse har jo fått ordentlig juling tidligere. Ja, det er jo maskiner som handler, ikke sant? Og de reagerer på det faktisk at inflasjonen var lavere enn forventet, og det er alt som skal til. Og det vet jo de som da manipulerte de helseforsikringstallene. Og også vektingen i konsumprisindeks med helseforsikring var liksom under 0,5%. Du kan ikke ha noe som koster 10 og 20 000 dollar. En av de tingene som har gjort at det har vært veldig lave lønnsøkninger i USA, er jo at helseforsikringspremiene har tatt en stor del av folks lønninger. For når du mister jobben, så mister du helseforsikringen din, og da er du på gata. Så bare bakke, altså. Ja, omtrent. Så det er USA er land of opportunity, men jeg gjør det mange minefelt der også, så du må være forsiktig og helst sørge for at du har jobb. Ja, så skal man jo passe seg. Jeg tenkte, fra analytikerhold, inkludert DNB Markets og andre, er jo veldig kjappe på å påpeke at sånn som SBB, det er fortsatt en refinansieringsrisiko der, selv om kursen har kommet mye ned. Ja. Ja. Men dette skal svinge. Jeg skrev i kommentaren, la det svinge, og det kommer til å svinge helt til veggreolen blir veltet og krystallen er på glasset og du ligger på gulvet og så er festen over, og da ser man holy smoke, hva som skjedde her liksom, og da stuper rentene, da stuper vekst og inflasjon, renter
resultater, børskurser. Vi nødte gjennom en sånn der sånn kald dag der vi ligger krøllet hjemme i senga og lurt på hva som skjedde. Ja. Jeg håper det ikke blir krig eller noe sånt som utløser dette. Jeg håper det bare rett og slett er en markedsendelse, at det er en idiotisk bank der at visse folkene man stolte på ikke kunne regne etter. For eksempel Softbank og konkurs da. Det ville ikke vært veldig rart om de går. Det ville vært passere over. Det er en stor konkurs. Det er en stor konkurs, men de har vært idioter i 10 år, så det ville ikke vært rart om de går. De har liksom, det er omtrent som islendinger som har raset rundt i butikken. Jeg kjøper det. Og sånne strategier fungerer hvis det ikke fantes nedgangskonjunkturer. Det er derfor du må ha nedgangskonjunktur, for å rydde opp, liksom, få islendingene ut av butikken, så du kan begynne på nytt igjen. Ja. Jeg tenkte på du som kjører Tesla. Du har ikke vurdert fisker, da? Jeg har jo begynt å levere masse biler, men det er jo, apropos festen over, de som har investert i fisker, en ting er Rivian som er mye ned, men altså fisker, falt 19% i går etter kvartalsrapporten mandag kveld, og varsel om at regnskapsdirektøren gikk av her i oktober, og de har funnet ut at det er noe dårlige rutiner på internkontrollen med regnskapsføringen, som de kanskje må komme med oppdateringer på tidligere regnskap. Det er ikke en nyhet du har lyst til å slippe i dagens marked, kanskje? Neida, det er dårlig, men det, vi har jo bileksperter her, og det er jo gutter som lager mil etter mil. Podcasten er jo eksperter, så det har ikke... Ja, vi gleder oss til de får satt seg inn bak ratt i Fisker Ocean. Det har ikke. Det ser jo stilig ut da. De leverte 1200 stykker ut i oktober og leverer nå i 10 land, inkludert Norge. Ja. Jeg kan jo så lite, jeg spør jo om alt, ikke sant? Men Fisker har ikke vært noe høyt på noen liste fra de, nei, det må man kunne si. Ja. Fordelen til Henrik Fisker er vel at han får de produsert ned hos Magna i Østerrike, så han, ja, han lar profesjonelle håndtere produksjonen. Ja. Veldig bra, Karl Johan. Takk skal du ha. Jeg tenkte bare på tampen å nevne, for de som gikk glipp av det, så kom det en liten oppdatering i regnskapen apropos da, fra Aker-systemet i går. Aker Horizons sitt, holdt jeg på sitt datterselskap Mainstream, har konkludert nå restruktureringen i 2 datterselskap i Chile, og DNB er med i løsningen her. Det blir utsatt renter blant annet for å få pakken til å gå rundt. Og så er det jo da også verdt å merke seg at Aker-systemet kommer da med varsler om at de tidligere nedskrivningene i Sør-Amerika på 3,6 milliarder økes med nye 4,2 per andre kvartal. Så det kom da både oppdatert regnskap fra Aker ASA og Aker Horizons for Q2 da i går kveld. Og når vi er i Akersfæren så kan vi jo snakke om et litt lys av håp, i hvert fall hos Aker Solutions, i en ellers dyster havvindnæring. Aker Solutions meldte i går om nok en kontrakt fra Vattenfall på dette Norfolk-området i Storbritannia. De bokfører inntil videre en kontrakt på mellom en halv og en annen milliard kroner, men Aker Solutions skriver at det faktiske arbeidet de regner med å få fra Vattenfall på denne nye kontrakten er på mellom 6 og 7 milliarder. Det betyr at de nå altså, hvis man summerer opp den første kontrakten som kom for ikke mange dagene siden, at de da opp i rundt 12 milliarder kroner i leveranser i form av omformerplattformer og mer til da disse vindparkene i Norfolk som Vattenfall i Sverige skal bygge. Ellers, når vi først er i vindverden, så er det litt trøbbel på den kinesiske Silkeveien, kan vi vel si. Markbygden 1, dette vindparkanlegget i Sverige, som eies av kinesiske CGNE og Silk Road Fund, og ikke minst også GE Capital, har nemlig søkt om svensk Chapter 11, eller rekonstruksjon som det heter. Hydro sier de får levert kraft til smelteverkene sine som planlagt, men at vindparken som de da har signert en kontrakt med, har levert nesten en terawatt mindre strøm enn den skal siden februar, og Hydro har et krav, sier de da, på 12 millioner euro mot Markbygden-selskapet som nå har måttet banke på døren til det svenske rettsvesenet. Et par analytikeroppdateringer på tampen. Grieg Seafood falt jo snaue 3% i går da, etter sine svake kvartalstall. Carnegie tar nå og nedgraderer fra salg til... fra hold til salg og kutter kursmålet fra 82 til 66. Flere andre meglerhus også ute og kutter i sine kursmål på Grieg nå. Aksjen etter går på 70 kroner og 40 øre. Og så er det MPC Container, der til Arctic og kutter fra 24 til 17,90 og gjentar sin kjøpsanbefaling. Den endte i går på snaue 13,9, ned 24% den siste måneden. Hovedindeksen på Oslo Børs er opp nå 0,1%. Zaptec har mistet mye av oppdriften, var jo opp nesten 10%, ligger nå opp 3,4. Lerøy er ned 3,8, Austevoll ned 5,2, Rex Silicon ned en snaue 3%, Nycode som er ute metall opp 1,4, sammen Evolution ned snaue 3, det samme er Norbit, mens Kongsberg-gruppen som altså ser ut å kunne fylle på ordreboken enda mer med luftvernbestillinger fra regjeringen i Norge, gitt av Stortinget sier ja da, på 12,5 milliarder kroner er opp 1,3%. Det er jo verdt å merke seg at det er ikke lenge siden Kongsberg boket en bestilling fra Polen på 16 milliarder for diverse utstyr som fortsatt teller
eller ikke er tatt med i ordreboken per tredje kvartal. Det var børsmålen for den onsdag 15. november. Husk å få med deg økonominyhetene 14.30, da får vi besøk av Bergen Bio. I mellomtiden så får du siste nytt på FA.no gjennom hele dagen. Ha en riktig god dag alle sammen. Vi ses.